Ja, la meg gi oss. Jeg fikk lyst til å lage en liten videoblogg. Se om det er noen som liker det. Det er jo ingen som liker kaffe i bloggen. I hvert fall ingen som trykker tommelen opp. Så jeg må jo stole på at det er et flertall som ikke liker kaffe i bloggen da. Og det er trist. Ja, vi har hatt et trist vær i dag. I går hadde vi et ganske sånn tilsynelatende fint vær, men det var ganske kaldt. Og på kvelden så falt temperaturen ned i rekordlåg 8 grader. I dag er det bedre, men så dere skal få se av bildene, så har det vært ganske surt tidligere i dag. Det har klarnet opp nå, men under markedsplasstiden i dag, da, tirsdagen er jo markedsdag i Merida, så var det jo nesten ingen som hadde stilt seg opp for å prøve å selge noe i det hele tatt, så surt var det. Dere har kanskje sett noen av disse bildene på værkanalen, men det er noen flere av regnværet dere ikke har fått sett. Så jeg tror bildene fortaler for seg selv. Sånn var det tidligere i dag i Merida. Ja, huffer et regnvær. Nå ser dere fremdeles nok så skyete da, men jeg tror ikke det kommer noe mer regn. Det skal kanskje komme en regnbyge kraftig i natt. Men på dagtid i morgen så blir det ganske fint, og så i overmorgen så skal det være skyfritt igjen. Ja, dere får ha en riktig god dag. Så får vi se om det blir noe kaffeblogger. Jeg har ikke bestemt meg enda. Får se. God morgen, her er været fra San Miguel. Ja, i dag så ble det regn dessverre. Vi kom her i går kveld, så
Men da var det mørkt, men jeg ser det ikke så mye på andre siden sist du var her. Men det blir regn i dag. 16 grader, 11 på natten. Og vinden kan ligge på rundt denne, ja, 5 meter i sekund. Ha en riktig god dag, alle sammen. Hej kära publik, hjärtligt välkomna. Vi ska kora skönhetsdrottningen mitt framför era ögon. Vilken härlig publik ni är! Skulle få bestämma i världen. Vad menar du skulle vara annorlunda då? Jag syns det är himla dumt med krig och fred och religion och politik och så. Och så syns det är himla viktigt att skönheten kommer inifrån. Kaffebloggen i HD och utan lydcensur finner du på YouTube. If you don't have any art, you're pretty much lost.